Det kan begynne å regne når som helst nå. Åh, Bolter. Oppskyttingen er ødelagt. Ikke hvis jeg rekker å levere batteri i tide. Jeg suser med lysets hastighet. Nei, jeg vet ikke om jeg rekker det før regnet. Selv med lysets hastighet. Da er det bra du har en venn som er det raskeste toget i Sodor-systemet. Denne gangen er jeg startrakett for deg. Wow! Vi kjører så fort! Nå får vi ting på sporet igjen. Gjør klar til lyshastighet. Tror du at Thomas rekker tilbake før regnet kommer? Ja, han har ikke sjans. Vent! Hva var det? Thomas! Oi! Asteroider! Han kommer inn for fort. Raketten, Thomas, kommer inn for hardt.